Unnskyld, min gode mann, vet du hvor man kan lytte til hermeavdelingen live? Ja, det vet jeg. Du kan bare gå inn på lytte.net og så finne den, hvilken radiostasjon du skal gå inn på, og når det begynner. Oi, altså, tusen takk. Du har vært til meget hjelp. Bare hyggelig. Hermeavdelingen, for deg med Opel Manta. Hermeavdelingen, for deg som liker Magenta. Hermeavdelingen, vi vet hvem du er. Hermeavdelingen, vi vet hvem vi er. Hermeavdelingen, med Rune og Jørgen. Hermeavdelingen, vi er ikke fra Moss. Hva sa du? Hermeavdelingen? Du vet det kanskje ikke, men du mener kanskje ikke at du mener hermeavdelingen. Ha, ha, hermeavdelingen. Du lytter til hermeavdelingen. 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 Hermeavdelingen på din iPod.